Ja, Nord-Troms videregående skole har tradisjonelt hatt et veldig sterkt samarbeid med næringslivet i utdanningen. Som en forholdsvis liten skole da, så er det naturlig å samarbeide med næringen om utplassering og praksis der hvor det er mulig. Nord-Troms videregående skole og Senja videregående skole samarbeider om utdanning innenfor de blå fagene. Vi har tovisthev undervisning, sånn at vi sparer lærerressurser, og at elever får si utdanning selv om vi ikke har fulle klasser. Vi i Lerøy har i dag et veldig godt samarbeid med videregående skole på Skjervøy. Primært i forhold til utplassering av elever, skoleelever som har sin praksis ute i bedriften hos oss. Vi har lærere som er på hospitering hos oss for å få oppdatert seg på ny kunnskap. Og vi har et visningsanlegg som er en utvikling i lokalene hos videregående skole, som vi tror vil tilføre skolen veldig mye i forhold til det å få visst og demonstrert havbruksnæringen i dag. Vi i Lerøy, sammen med de andre havbruksaktørene i området her, har i dag på gang et forpliktende samarbeid med videregående skole og Troms fylkeskommune, der vi garanterer for et visst antall læreplasser i bedriften hos oss. Det vil være veldig bra for utdanningen, for de som velger det yrkesvalget de gjør, med å velge en blå utdanning, at de er garantert en læreplass i bedrift etter en skolegang. Samtidig er læretiden deres en fantastisk arena for å rekruttere seg selv inn til en fast jobb hos oss etter læretiden avsluttet. Ja, jeg som skoleelev er veldig stolt over det og veldig glad for at Lerøy og bedriftene tar oss imot når vi har praksis. Og det betyr veldig mye for oss, og vi lærer mye mer ut av det enn å sitte inne for skolepulten og bare sitte og kikke i en bok. Mye bedre å være ute i bedrift og jobbe. Vi i Lerøy har som mål å kunne rekruttere mest mulig lokalt til våre avdelinger. Erfaringsmessig vet vi at de lokalt rekrutterte ansatte i mye større grad blir hos oss. Når vi har brukt tid og ressurser på å utvikle de menneskene, og de har fått erfaring og kunnskap hos oss, så er vi opptatt av at de skal bli hos oss så lenge som mulig. Våre utfordring i så måte også er å få kommunisert til de lokale ungdommene at vi er en næring som er i vekst, som har større og større behov for ansatte, og vi er en næring som vi kaller en evighetsnæring. Det er en sikker og trygg plass å være.